sendte sent på kvelden kryptisk melding om finansiering. Sant? Det var en sånn melding hun brukte egentlig lang tid bare forstå hva de skrev. Hvordan følelser sitter på markedssentimentet akkurat nå da? Blir du klokere på resesjon og ikke og inflasjon, eller er det enda veldig usikkert sånn som du ser det på flere parameter? Altså, det har vi sett noen veldig få selskap som har gjort. Den er kreativ, men den er ikke vanlig enda. Vi har ikke kommet så langt inn i 2023. For å bare recappe litt, hva var dine største lærdommer fra 2022? Hva tok du med deg når du avsluttet året og skulle begynne et nytt aksjeår for egen del? Nei, det er alltid mye nytt å lære av aksjemarkedet. Sant? Hvert år er jo forskjellig. I fjor var det interessant at man begynte veldig tidlig å bekymre seg for den økonomiske nedgangen, altså resesjonen som skulle komme, i hvert fall skulle komme i 2023. Og det aksjemarkedet, det falt jo ordentlig egentlig fra 1. juni til, eller fra 1. januar til 30. juni 2022. Det var da markedet falt. Og det var da, hvis du ser på sånn googling av recession over hele verden, så var det da i juni i fjor man var mest opptatt av det. Så faktisk i juni i fjor til i dag, så markedet steget, og den resesjonen som alle var sikre på kommet, den enda ikke kommet, og man er langt ifra sikker på at den kommer. Så det er interessant, det viser at aksjemarkedet tenker veldig mye i forkant. Helt klart. Hvordan var du fornøyd med egen prestasjon og teamet deres og fondene? Var det 2022, var det så bra som dere hadde håpet, eller er det alltid ting man ønsker å forbedre og evaluere og ta læring fra? Ja, det er jo det. Vi hadde noen år som i 2020 på globale aksjer, hvor selskapene var leverte bra på inntjening, men så var ikke kursen noe særlig bra. I fjor var et år så ting stemte egentlig veldig, veldig bra. Så det globale fondet, det steg egentlig ganske hyggelig i fjor. Så når vi sammenligner oss mot verdensindeksen, så var det vel, gjorde det vel sånn 13% bedre dette setter nå det er stabile globalt. Så da var vi veldig, veldig fornøyde med det resultatet. Alle aksjer som dro lass, eller var det noen som gjorde det eksepsjonelt godt fra deres ståsted? Nei, det var egentlig veldig jevnt, for vi har jo med de defensive aksjene, de litt mer forsiktige aksjene, en del helseaksjer, så vi så at det er helseaksjer som signer, som folk flest sikkert ikke kjenner så godt til, sånn at det blir den beste aksjen. Men det er ganske mange aksjer som bidrar bra, og så heldigvis få aksjer som bidrar positivt og negativt. Jeg tenker, når du har vært så lenge i gamet som du har, hvordan er du med å evaluere egen innsats? Er det noe som man gjør kontinuerlig, eller setter man seg ned etter et år og prøver å evaluere alt så grundig som man kan, eller hvordan ser den prosessen ut? Nei, så klart, det er veldig ofte en liten sammenheng mellom liksom hvor hardt du jobber på kort sikt, det er resultatene du oppnår, sant? Og spesielt det som har en sånn spesiell filosofi både på globale aksjer og også på norske aksjer, sånn, hvor jeg verdsetter selskap som attraktiv på inntjening, altså se på verdsetting i forhold til inntjening eller forhold til verdier skal være attraktiv, og så skal jeg også kjøpe også de som har litt lavere risiko. Sånn, så noen markeder passer veldig mye bedre for mine aksjer, og så noen aksjer passer ikke så godt. Og så vet jeg jo aldri i forkant hvilke marked du møter på. Nå er vi kommet, starter vi i mars nå. Hva vil du si, hvordan følelser sitter på markedssentimentet akkurat nå da? Blir du klokere på resesjon og ikke og inflasjon, eller er det enda veldig usikkert sånn som du ser det på flere parametre? Ja, hvis jeg ser på kursutvikling, så har det liksom vært en omvendt av det som skjedde i fjor. Nå er det mest risikable aksjene som har gått. Bitcoin har steget mye, Tesla har steget veldig mye. Så det har vært litt motsatt, men så ser jeg mer fundamentalt hva som har skjedd. Så har vi sett at inntjeningsforventningene har kommet litt ned. For to måneder siden var det ventet at inntjeningen skulle stige med 4% i år, nå er det bare 1%. Det er globalt. Det er jo skuffende på den ene siden. På den andre siden så tror jeg folk hadde fryktet noe verre. Jeg tror liksom ved inngangen til året så trodde man at når selskapene kom med resultatene i slutten av januar og begynnelsen av februar, så skulle det fortelle at ting ser egentlig ganske tungt ut. Men det gjør det ikke. Så bedriftene synes fortsatt ting ser ganske greit ut. Så vi er i hvert fall kommet lengre unna en resesjon, og kanskje til og med at vi unngår den. Vi ser i hvert fall ikke at selskapene har merket noe betydelig nedgang enda. Men det generelle bakteppet for de som kanskje ikke er så inne i aksjemarkedet, det er en av de viktigste naturkraftlovene, at når renta stiger, den lange renta, så blir det vanskeligere å skape avkastning. Kan du bare forklare litt bakteppet på hvorfor hver gang renta stiger, så kommer det til å kreve enda mer for selskapet å skape gode resultater, hvordan de mekanismene fungerer? Ja, altså, jeg tror vi må se litt på sånn grunn til hvorfor rentene stiger. Altså, det som skjedde siste år er at rentene stiger fordi sentralbanken har økt sine renter, og sentralbanken har økt sine renter fordi at de synes økonomien går så veldig bra nå at de trenger å kjøle ned.
Så vi ser at prisstigningen begynner å stige farlig mye, og det vil ha den prisstigningen ned. Og for at den skal komme ned, så må folk handle litt mindre. Folk må få litt dårligere råd. Og klart når renten kommer opp av den grunn, så skal det tilsi at folk handler mindre, og det betyr at bedriftene selger mindre, og det betyr at bedriftene tjener mindre penger. Men det som er litt underlig nå er at vi har sett at rentene har kommet opp, men vært høyere for en stund, men bedriftene selger fortsatt bra. Så enten har folk masse lagret penger etter covid, så de fortsatt bruker, eller så greier de å lure seg, eller så har de, ja, eller så har de faktisk greid å få litt høyere lønn og greid å tilpasse seg sånn at de fortsatt kan handle. Hvor sterk er den andre effekten at når renta stiger, så får du også flere reelle alternativer å investere i, versus når det er veldig lave rente, så ender det opp med at de fleste søker eksponering i mer høy risiko, i hvert fall aksjemarkedet da? Hvor sterk er den effekten, tror du, i praksis da? Ja, det er vanskelig å se hvordan den er i praksis. I teorien så er det lett. Sånn, da kan du ta lange renter pluss en risikopremie, og så skulle markedet ha falt ganske mye på grunn av det. Sånn, vi ser på kort sikt, så er det veldig liten sammenheng. Men det bør jo være en sammenheng, og på lang sikt, sånn, hvis jeg bare hopper tilbake 2 år, så hadde du sånn 100% i Østerrike som var på 0,4%. Sånn, det er egentlig latterlig. Vi synes det var latterlig på den tiden, og nå virker det enda mer latterlig. Men bare hvis du går 1 år tilbake, så lå jo 10-årsrenten i USA på 1,5%, og nå kryper den opp mot 4%. Så klart, det er jo mer et reelt alternativ. Altså før fikk du 0 pluss hvis du sparte i renta, nå får du 4%, og det er egentlig en hyggelig avkastning. Så det kan jo på lang sikt bety at folk putter litt mindre penger enn i aksjer, og da blir avkastningen over tid litt lavere på aksjer. Så som du leser inflasjonsbildet nå, da, jeg ser mange sier at Kina er en stor joker på hvordan det blir å utvikle seg på global basis. Bruker du mye tid på å selv forstå akkurat hva inflasjonen blir, eller er det litt sånn støy i den store sammenhengen, versus å kunne fokusere på de gode selskapene man skal ha, som kommer relativt sett til å gjøre det bra uansett? Så det er ikke så mye å hente på å finne nøyaktig inflasjonsmålene? Eller er det noe du bruker mye tid på å prøve å forstå hvordan det kommer til å spille seg ut? Nei, egentlig, jeg bruker relativt lite tid på makrotall, sant? Det ser vi aller mest på enkeltselskap, sant? For det er vanskelig, det er egentlig vanskelig sammenhenger mellom makrotall og hvordan det går for selskapene og hvordan aksjemarkedet går. Så jeg fokuserer, hvis jeg skal si det enkelt, jeg fokuserer utelukkende på enkeltselskap. Men det er også korrekt å si at i det her klimaet så har du egentlig dine typer aksjer som deres sine fond satser på skal gjøre det bra under de her, kall det litt makroforholdene, så det er også noe med at det her er et klima som passer den porteføljen du forvalter, eller skal passe den ganske bra i hvert fall. Ja, det tror jeg egentlig, for hvis du har et scenario hvor det er veldig, veldig mye vekst, og lave renter samtidig sånn som vi hadde, sånn, og mye risikovilje, så er det andre typer aksjer som typisk går. Nå er vi i klima hvor det er mer usikkerhet i forhold til verdensøkonomien fremover, så det er viktig å kjøpe aksjer som er mer robust inntjening. Og så siden renten er kommet opp, så gjelder det å ikke kjøpe de dyreste aksjene. Og det tror jeg passer bra med de selskapene som vi investerer i. Hvordan spiller det her seg ut på finansieringsbehovene til ulike selskaper? For det virker som at det er tyngre nå å hente kapital, og da det er litt vanskelig, eller det virker som at det kommer flere kreative finansieringsløsninger på bordet, fordi at åpenbart hvis det er vanskeligere å hente kapital, så kan det hende at man også må ha litt mer kreative løsninger for å få inn tilstrekkelig med kapital for å drifte selskapet videre. Så er det også noe man må være nøye på å se hvilken type finansiering selskapet klarer å få seg nå i et litt tyngre marked? Ja, og det som er interessant er at når det gjelder vanlige selskap, vanlige veldrevne selskap, så er den spredden de får kommet litt ned. Altså det blir litt billigere og litt enklere for kapital. Men det som blir vanskeligere for kapital til er fra aksjonærer og til å komme inn med nye penger i litt luftige prosjekter. Sånn, nystartede selskap som har en veldig god idé, men ikke så veldig mye inntekt allerede nå. Så der er pengene mest stoppet opp. Og det er litt fordi at mange har brent seg de siste årene. Ja, fordi at når man nå ser noen finansieringsløsninger komme på bordet, har du noen typiske røde flagg du ser etter på finansiering? For at av og til så virker det som at det blir gjort litt avansert, fordi at kanskje den vanlige investoren ikke helt skal forstå hvilke betingelser som er gitt til de nye lånene, fordi at det er ingen tvil om at det er vel ingen som ønsker å låne bort penger i markedet gratis bare for å være hyggelig. De ønsker å sikre seg sin egen fortjeneste, og da kan det ofte bli litt sånne kreative løsninger da, som i hvert fall investorer må virkelig forstå for å kanskje
forstå risikoen i de selskapene de vurderer å investere i, da. Stemmer det. Sant? Det får jo ikke komme hurtigruten uten til sent på kvelden, kryptisk melding om finansiering. Sant? Det var en melding vi brukte egentlig lang tid bare forstå hva de skrev. Sant? Og det de egentlig skrev var at de måtte betale 14% rente på lånet, og de som hadde lån i tillegg skulle ha opsjon på å kjøpe aksjer i selskapet på et eller annet tidspunkt. Så det er liksom det er interessante meldinger, men det har også vært noe sånn spennende form for finansiering som veldig få selskaper har gjort. Jeg har sett noen har gjort det, hvor ja, det er en ganske avansert løsning, hvor det egentlig i praksis betyr at noen går inn med penger, de kommer med ny egenkapital, men så kommer de egentlig ikke med nye penger. Det som skjer er at hvis du skulle kommet inn med penger i et selskap, så har du egentlig ikke lyst til å investere der. Så kunne du gjort en ordning hvor du sier, ok, jeg skal komme inn med 50 millioner kroner, men før du får de pengene, så skal jeg låne noen aksjer av deg. Og så driver du selv aksjer til en verdi av 50 millioner. Og når du gjort det, så kommer du inn med 45 millioner i egenkapital, sånn for du skal jo tjene litt selv. Så det har vi sett noen veldig få selskap som har gjort. Den er kreativ, men den er ikke vanlig enda. Ok, ja, spennende. Men så oppsummert, hvis vi går noen år tilbake, så kunne man komme langt på finansiering med å ha en stor, interessant visjon og en veldig spennende fremtid. Mens nå er det kanskje mer skikkelig arbeid fra finansdirektørene som sikrer at man får den riktige finansieringen, fordi at rett og slett er mer knapphet på penger, og det er vanskeligere å få penger til ideer som skal eksekveres langt i fremtiden. Da. Så litt annet marked sånn sett. Ja, det stemmer det. Sant? Utover 2020 så ble det sånn at selskap som hadde via bare fikk inn penger. Sant? De fleste profesjonelle investorer synes jo det var i første omgang at det var veldig dumt å finne inn penger der, men så de at de kursene bare steg og steg. Og så begynte de å hive seg på, og så hadde snøball som rullet og vart halvannet år, hvor alle mulige rare selskap fikk masse penger. Sant? Og det endte jo gale som for de aller fleste, ikke vanlige selskap, men er det gale for de aller fleste. Men da blir det interessant fremover også, og forventer du også at i de bransjene hvor det er virkelig krevende seg tider nå, at det blir en del selskap som blir å forsvinne, og så blir det spennende å se de som klarer å bite seg sammen og bli kanskje den eneste eller en av få aktører i denne bransjen, som kanskje da får en mer spennende fremtid hvis de klarer å overleve de her litt vanskelige periodene fremover da. Ja, klart. Altså, hvis du har noen drømmer og vyer, så ser det ut til at du skal greie å levere på det. Sånn, så går det ganske hyggelig. Og så er det som har vært hottest i markedet i år, har jo vært kunstig intelligens. Sånn, at da ChatGPT kom med sin førårsskiftet, så var det noen eksempler på et medieselskap som steg 300% over 2 dager, fordi at de sa de skal bruke ChatGPT til å hjelpe dem med artiklene. Og kanskje enda viktigere, for en drøy uke siden så vi Nvidia. Ja, det er jo et av verdens største selskap, og de fleste forbinder det med spill, samt for de produserer de gaming-CPU-ene. Men i det siste året så har det gått mer over på datacenter. Og det de virkelig satser på der, eller usunne sværekraftige maskiner som bruker seg kunstig intelligens. Og da er det faktisk de nye maskinerne har blitt million ganger raskere enn de forrige, påstår de selv. Det sa de selv på den konferanskålen, og kursen steg med 14% dagen etter. Så jeg sier bare den stigningen den dagen var større enn hele markedsfordelen til Equinor. Så det er virkelig hot tema med kunstig intelligens for tiden. Bruker du sånne ting du setter mer inn på kveldstida som du følger med på? Jeg vet jo tidligere at du har likt å sette deg inn i teknologier som er i søkelyset og som er hot i øyeblikket. Da. Er det noe du gjør nå på det samme på AI her? Ja, det er egentlig det. Jeg synes det er spennende. Så en av de siste boken jeg leste var jo den chip vår om halvlederteknologi, altså utviklingen på halvleder, altså sånn semikonduktorer og hvordan det ser ut nå. Sant? Det var egentlig veldig spennende område. Og det er veldig viktig område, sant? Og veldig fascinerende også. Helt klart. Og så er det spennende å se hvor verdiskapningen kommer ut til slutt. Da. Men vi har jo også, du har vært veldig mye å prate om krypto, vi har pratet om det også. Er det enda død i skuffa for deg, eller venter du på nye use cases og ting som kan komme opp, eller ligger den enda i skuffa over at du ikke har troet på det i det hele tatt? Ja, jeg har fortsatt ikke troen, og det som skjedde i år, sånn, kursen på bitcoin er jo opp godt over 40%, men det som skjedde sånn fundamentalt i år er at i USA og SEC, altså myndighetene, de har stått ganske kraftig ned med reguleringer, sant? Og hvis det hadde mer reguleringer, så gjør det vanskelig å finne reelle brukscase for det. Så,
Ja, så jeg synes jo egentlig som kursen gått steget, så har egentlig det fundamentale gått i fortsatt feil retning. Spennende å se hva som skjer videre der. Du sitter jo i Bergen, så jeg føler det helt naturlig at vi skal prate litt sjømat også. Nå har det jo vært mye som har skjedd der. Jeg så det siste var at jeg tror det var Sjømat Norge skulle ha med seg litt politikere til Færøyene for å se om de kunne bli litt inspirert på å innrette skatten sin. Hvilke tanker sitter du akkurat nå på hva konsekvensen blir av det? Er det advokater som skal få masse jobb i å splitte opp selskaper for å komme seg under verdier, eller tror du at det siste ordet er ikke sagt, og vi enda kan se noen endringer som kan påvirke de her store selskapene? Ja, så klart, hvis du tar det forslag som der i dag, og antar det blir ingen endringer, så tror jeg ikke vi skal mer enn 5 eller 6 år frem i 10, så det er ingen som betaler grunnrenteskatten. Så det betyr at det må skje ting. Sånn, kanskje de fortsetter å ikke starte med dette opplegget, men da vil jo allerede for dag 1 se at 3 av 5 slipper å betale, for de er under grensen. Og så de som ligger litt over grensen, de vil splitte seg opp, og så tror jeg de aller største etter hvert da vil selge ut deler av virksomheten sin til eksterne investorer, sånn at de blir mer et holdingsselskap, alle sånn hotelleieselskap, og sånn andre sier hotellene. Så det som gjør at det kanskje ikke vil skje likevel, er jo at skattemyndigheten innser at de roter det feil til, og så gjør de endringer. Men jeg synes jo dette er noe av det dårligste skatteforslaget vi har sett. Sant? Det er utgangspunktet kunne vært genialt. Sant? Vi ser jo hvordan oljeskatten har virket. Så Equinor var jo det selskapet i verden, nummer 2 i verden gjelder skattebetaling noensinne. Sant? Så det fungerer jo veldig bra. Så det kunne jo fungert bra med sjømat også. Sant? Men nå har de sosa bare rotet det til. Men tror du fra ditt ståsted er det bare dårlig håndverk rett og slett, eller folk har for dårlig tid, eller tror du det er en god plan bak der som vi andre ikke helt har klart å forstå? Ja, jeg tror det er så enkelt som at det er sånn som politikerne tror de må til for å få det gjennom. Og på mange måter har det lykkes, for det de gjør for å få gjennom med skatt, i utgangspunktet liker ikke folk skatt, så er det greit å fremstille noen som stygge, og det er de store selskapene. Vits og Fredriksen, de er stygge, så de kan de ta. Mens alle andre stakkars på kysten som knapt nok har råd til å kjøpe mat, de skal slippe skatt. Så det er jo bare tøys. De store selskapene eier seg vanlige folk via pensjonsordningene sine. Mens det de kaller små selskaper, er sånne baroner som tjener opp mot 100 millioner i året. Så det er helt meningsløst å hjelpe dem. Men det er sikkert fordi at de støtter de lokale politikerne rundt omkring i kysten, sant? Og de har ikke lyst til å ta dem. Så jeg synes det er en sammensurum og masse rart, som har gitt et veldig dårlig resultat. Jeg tipper at de finansdepartementet hater egentlig det de har måttet lage der. Men som investor da, holder du deg bare unna de her aksjene nå, eller er det ting å spekulere på, og ting som, eller blir det forferdelig vanskelig å verdsette de her selskapene akkurat sånn som situasjonen er nå, per dags dato? Ja, så klart det blir vanskelig å verdsette, men samtidig så gir det muligheter også. Sant? Så akkurat når det kom og kursene falt, så kjøpte vi litt grann ekstra. Vi har kjøpt litt mer i Austevoll og Lerøy i det siste etter de kom ned, de kom jo med litt skuffende tall. Så da har vi kjøpt litt der. Men så har vi redusert i Movi de siste dagene, eller siste måned er det vel egentlig. For da har kursen kommet en god del opp igjen. Helt klart. Hvis vi ser litt på de som virkelig har gått bra, hvis vi tar bare energi, og du hadde jo et fantastisk innlegg som viste hvor mye Equinor skulle betale i skatt, og det er rekordresultat. Hvordan er det klima for din del nå, når det går så bra, og det også ser bra ut på kort mellomlang sikt? Er det da at det vet aksjemarkedet allerede, og det på en måte alt er priset inn, eller er det gode grunner til å fortsette å eksponere seg innenfor de sektorene som går kanonbra nå? Ja, det er klart, det er jo ganske vanskelig, sant? Fordi at alle vet det har gått kanonbra, alle vet etter neste fem år, så kommer det ikke til å gå så bra. Så det er liksom vanskelig å regne på, liksom, sånn at du kanskje gjør verset som på dagens inntjening, kanskje du skal bruke 2025 eller estimater på 2027, men du vet ikke hva det blir. Så det gjør det litt vanskeligere å versette de aksjene. Det gjør det. Så ja, som min for så har jeg litt, har en del i Aker BP, også til og med kjøpt litt Equinor. Så ja, men ikke så mye som det av de i indeks. Men bare litt på investeringsfilosofien, så er det vel på en måte selskapets unike historie som er viktigst for deg, hva de har gjort over lang tid, og hva du tror de kommer til å gjøre fremover, og ikke bare den hotteste sektoren som ser best ut makromessig. Så det er vel på en måte kanskje ikke like relevant for din del. Du skal vel heller se på selskapets historie og forstå den unikes kompetanse for å hente, fortsette å tjene mye penger.
Ja, det er det. Så det er liksom langsiktig inntjening som er det viktige. Så når vi gjør verdsettelse, så prøver vi å se på den langsiktige inntjeningen, og så utover det så tror vi inntjeningen blir fremover. Og så vet jeg du også har regnet litt på bil i det siste. Hva var det du fant ut der? Nei, altså det var litt fascinerende, for det brukte jeg litt tid på faktisk. Jeg sa på kveld og så regnet jeg på hvilke biler folk har kjøpt over hele verden. Altså hvem har kjøpt de fineste bilene. For jeg har liksom inntrykk av at vi har ganske fine biler i Norge nå. Jeg husker for sånn 20-30 år siden når jeg reiste til Paris og andre steder, så var det gøy å se på alle de fine bilene. Men liksom var i Tyskland i sommer, så var det nesten ingen fine biler. Så det har liksom snudd. Så da sjekket jeg salgsstatistikken, og da fant jeg faktisk at det er ingen andre land i verden som kjøper så fine biler som vi i Norge gjør. Og det er jo på den ene siden litt morsomt, på den andre siden så har det kostet. Altså for tidligere så hadde jo bilavgiften, den ga staten en inntekt i dagens kroneverdi på rundt 30 milliarder kroner. Og i dag er det subsidier med moms på 12 milliarder. Så det er 40 milliarder kroner. Det er veldig mye. Sant? Det er mer enn dobbelt denne formuesskatten som alle bruker veldig mye tid på å diskutere. Så det har egentlig vært en feil utvikling. Sant? Du subsidierer ganske kraftige biler. I starten var det kanskje greit, men du subsidierer så mye at vi kjøper de fineste biler i verden. Og vi kjøper mange flere biler enn resten i Europa. Så har det gått trådt i alt for hardt, mener jeg. Men hva mener du er løsningen på det? Da? Er det noe vi skal justere, eller er det på en måte bare en fun fact som er greit og at folk vet om konsekvensene av det? Nei, altså klart, vi betaler moms når vi kjøper melk og når vi betaler strøm, så hvorfor skal vi ikke kjøpe moms når vi kjøper en fin elbil? Nå er det jo innført det over 500 000, men du kan egentlig gjøre det fra 0 kroner, og så bør du egentlig ha en avgift på dyre biler, for jeg synes jo bilavgiften er perfekte, sant? For folk er glad når de kjøper en ny bil. Sånn som gamle dager, så hvis du kjøpte en bil til 1 million, så måtte du, hvis det kostet 1 million ute, så måtte du betale avgiften når du går på 3 millioner. Sant? Så de som kjøpte virkelig dyre biler, det ga en frivillig skatt til staten. Sånn, og gjennomsnittet kjøpte folk bil for 15 år siden som kostet 400 000, og de gikk over halvparten til staten. Sånn, i dag så bruker vi 500 000 på bil, og ingenting går til staten. Sånn, så det var jo, for fellesskapet var det egentlig en bedre løsning det vi hadde før. Altså, det er vel ingen hemmelighet at du også er glad i å skifte ut bilparken. Hvordan har du sett ut i det siste? Er du enda like aktiv på de tingene, eller har det skjedd noe nytt der? Eller er det like mye action som vanlig i din egen bilpark? Ja, nei, altså, faktisk, der har det skjedd litt. Altså, for min egen del så har jeg fortsatt en grei bil som altså Porsche Taycan, så den skal jeg ikke klage på. Men liksom ved bilmarkedet også, har det vært en dramatikk etter Tesla kuttet prisen. Så i utgangspunktet skulle salget komme litt ned fordi vi har moms over 500 000, vi har vektavgift. Men så når Tesla kuttet prisen, så har det vært helt stopp faktisk. Fordi at man kjøper de nye Teslaene, de brukte biler blir egentlig umulig å selge. For folk sitter bare og venter på at andre skal kutte prisene sine. Og det er gjort i liten grad enda. Så derfor blir det en ganske stille marked. Helt klart. Jeg tenkte bare, et annet tema jeg vil prate litt om er jo de fondene du har vært med å bygge opp. Du har jo vært nå i samme fond helt siden 2005, i hvert fall det globale fondet. Det har gått utrolig bra. Hvordan har du selv, ser du tilbake på den historikken og er fornøyd med det, eller er det alltid neste år som gjelder, eller gjør du refleksjon over den reisen du har vært med på? Fordi at det er jo ikke alle som fondsforvaltere som får være med og starte noe og enda holde på i så lang tid og få den lange historikken som du har. Nei, altså klart, jeg er heldig som har vært med så lenge. Sant? Og klart, når vi ser på samlet avkastning siden 2005 til i dag, så har vi levert gode resultater. Sant? Det vil si klart bedre enn markedet, til og med etter alle kostnader, så blir det solid merkostning. Så det er hyggelig. Men klart, i det daglige, så er det stort sett bare opptatt av de aksjene som har gått feil, og hva vi skal gjøre med de. Så derfor er det greit liksom, av og til å sette seg ned og sjekke avkastningen. Sant? For det siden det daglig er egentlig fokus på skal jeg selge den, skal jeg kjøpe den, sant? Og egentlig prøver å problematisere litt ned de aksjene jeg har. Så derfor er det greit når vi innimellom sjekker avkastning og ser at det har fungert ganske bra. Men for de som blir inspirert og selv har lyst til å skape noe lignende, hva tror du er de viktigste ingrediensene? Er det at du har vært flink og hadde de riktige folkene rundt deg, og vært trygg på strategien din og holdt deg til det? Eller hvilke ingredienser tror du har vært med å bidra til den reisen man har fått til, som er kanskje de viktigste faktorene? Ja, når jeg er klar på det som bil og aksjer, så er jeg en veldig flink medforvalter som heter Klaus Worm, som sitter i København. Og så har vi i fondet hatt en veldig klar filosofi. Vi har helt fra dag 1 fortalt hvilke type aksjer vi ser etter.
Sant? Og det mener vi selv er litt de fornuftige aksjene. Og så har vi holdt oss til de hele tiden. Så når vi lanserte fondet, så snakket med salgssiden vår i Europa, så var det liksom, nei, det var ikke noen spennende aksjer, ingen var det. Men så gikk det bare et par år, og så fant de sånn at aksjene var bra, og så begynte de like det, og så har det perioder vært enorm interesse, og andre ganger vært helt greie interesse. Så vi har jo rundt sånn, ja, altså, med det vi har i utlandet, så det er mesteparten utenfor Norge, da, så har vi rundt 250 milliarder kroner i forvaltning på de stabile globale aksjene. Så det har vært ganske hyggelig forvaltningsmasse. Men det er ikke sånn at man blir fornøyd av det man har fått til og ser på andre ting. Er man like motivert som man har vært hele veien, eller hvordan er den egen motivasjonen? Eller er det så gøy å holde på at det er bare en livsstil som man er kjempefornøyd å ha? Eller tenker man at ok, hvor lenge skal man fortsette med det samme kjøret? Ja, nei, altså klart det er jo... Nei, jeg synes jo egentlig hvert år du kommer, sånn, så starter du med null i meravkastning, sånn, null i avkastning, og da er det like krevende hvert år. Sånn. Når du ser tilbake, så virker det kanskje så lett. Sånn. Men når du egentlig husker hva du gjorde, så er det egentlig alltid vanskelig å skape avkastning. Sånn. Vi skaper ikke meravkastning i hvert år, sånn. Det er over tid vi gjør det. Så synes jeg alltid det fortsetter like spennende. Så jeg holder på så lenge jeg har mulighet. Jeg synes det er et veldig bra sitat du har nevnt tidligere, og det som er verre enn å tape penger er å ikke være med på en opptur, har du sagt, det er et sitat som er viktig å tenke over, og da tenker jeg på at det er veldig lett nå å tenke sånn, at man skulle ha vært med på Flex LNG-reisen mye tidligere, og hvorfor er man ikke lastet i frontline nå, og det er sånn vanvittige reiser med flere 100% avkastning, men da har vel du sagt det er en litt sånn farlig tankegang å ha, men som er veldig lett for en investor å få, at det nesten svir mer å misse de caser som går skikkelig bra. Ja, det er det. Sant? For det var noe først jeg hørte i aksjemarkedet, det synes jeg var veldig rart. Sant? Men jeg merker egentlig følelsen sant? På min aksje som er sånn stabil. Sant? Når markedet virkelig går til fest i markedet, så henger de aksjene igjen. Sant? Jeg tror veldig mange blir lurt av det. Sant? De har det uttrykket FOMO, sant? Fear of missing out. Sant? Og de som gjør det, sant? Du ser jo sånn som denne FTX-kryptobørsen sier KOS, det var jo veldig profesjonelle investorer som gikk inn der. Sant? I ettertid åpenbart ingen skulle investert der. Men det var litt det samme. Sant? Kursen bare steg og steg, verdiene blir høyere og høyere. Sant? Og da ser man ting som går man ikke med på, og så bare kaster man seg inn. Så veldig ofte når man investerer utenfor det, så ender det egentlig ganske trist etter en stund. Er det andre sånne prinsipper som du tror er fundamentalt viktige og som har hjulpet deg i måten du ser på markedet og agerer på? Jeg ser at det gjelder jo også å holde ut. Sant? Det er jo liksom så kjøpte en aksje, sant? Den faller, ingen liker den. Men så selv synes det er en grei aksje, sant? Så er det liksom... Så er det enkelt valgt oss av at jeg bare liksom kaster kortene og så tenker, ah, nå er jeg ferdig med den. Sånn, men det er egentlig ikke sånn det fungerer. Hvis du har funnet en aksje som er god, og en god kurs som går imot deg, og hvis du er rimelig trygg på at den er god, så er det egentlig som regel aller riktigste å bare holde på den og se gjennom det. Når det kommer til ny kompetanse, og hva folk kanskje i 20- eller 30-årsalderen burde fokusere på, kanskje tilegne seg av ny kunnskap, og sånn, ser du nye områder som dukker opp i din hverdag som åpenbart folk burde forstå mer, at det er lett å tenke IT-kunnskaper og programmering og så videre. Er det mer i den retningen at det blir enda mer viktig, eller ser du også andre typer kompetanser, enten det å ha et unikt perspektiv på ting, være kanskje litt annerledes enn alle som ofte er veldig like i finansbransjen, eller hvordan har du sett på det, altså tenker på kompetanseutvikling, for folk du har lyst til å ansette, og som du også tror har en god sjanse til å gjøre det bra i aksjemarkedet fremover? Nei, altså jeg tror det å beherske verktøy, sant, om det er Excel eller programmering, som eksempel Python, det tror jeg egentlig er veldig viktig, for da kan du hente frem data og manipulere data selv, så det tror jeg er viktig. Og så tror jeg det er viktig å lære nye ting. Nå de siste årene så har jeg faktisk jogget til og fra jobb, og da har jeg 50 minutter hver vei, eller 55 minutter. Og det hører jeg på podcast og prøver å lære meg noen nye ting. Sant? Og mens du løper så har jeg ikke noe annet å tenke på, så det fungerer faktisk veldig bra. Så det er noe jeg anbefaler. Hvilken tema har du hatt mest på øret da? Er det noen spesielle ting, eller prøver du å være litt forskjellig og få litt ulike typer input? Altså jeg prøver jo å få ulike typer, men det er lett at du henger litt opp i. Så jeg hører jo veldig mye på sånne kryptopodcaster, for der har det skjedd mye spennende. Sant? Det har skjedd mer der på et halvt år enn ikke 10 år i vanlig finans. Så vanlig finans er ikke noe spennende oppå. Men selvfølgelig innimellom så har jeg... Altså, podcasten til Nicolai Tangen er jo spennende, men så har jeg lest noen bøker. Sant? Den siste jeg har vært gjennom nå er om Tencent, et IT-selskap, historien om den og lignende selskap i Kina.
Så hørte jeg gjennom en bok om skattesystemet de siste 1000 årene, hvordan de har fungert. Så det liksom ulike ting, så prøver å lære noe nytt. Fint å få litt ulike perspektiver. Men forstår jeg deg rett at du føler at du er nærmere å ha litt Warren Buffett og Charlie Munger gen i deg, at du kommer til å holde på med det her så lenge som mulig, at du ikke ser for deg at du har lyst til å bruke mer tid fremover på å utdanne andre eller ikke være i arenaen selv og gjøre de aksjehandlene og så videre, at det er der du kommer til å fortsette i lang tid fremover også? Ja, det er egentlig det. Det er det jeg synes er gøyest å forvalte selv. Så det er det sporet jeg nå kommer til å holde ut med resten av yrkeskarrieren. Helt konge. Og bare siste spørsmål, Robert. Hva er du mest spent på da fremover det her året? Hva er det ting du kommer til å være ekstra nysgjerrig på, og som du tror også andre burde tenke på når vi ser på bare 2023-året og hva som ligger foran oss? Nei, det er så klart det er jo det at inntjeningen er så bra som man er. Sant? Det er litt naturstridig med alle de innstramningene. Selskapene tjener og ser ut til å tjene like mye år som i fjor, så det var en vanvittig bra år. Så det inntjeningssalet definitivt følger mest med på. Sant? Og om det blir bra i år, om det virkelig blir bra til neste år også. Sant? For det har vært uvanlig gode år de siste 10-15 årene for selskapene. Og hvordan kjenner du på, tenker du at det her er et år hvor det er litt greit å være litt usikker på hvordan ting blir å ende, at det virkelig er sånn at det her året kan slå begge veier, eller tror du at du ser at det kommer ikke til å bli så ille som veldig mange hadde spådd på forhånd at det kommer til å bli? Ja, så klar, vi har allerede slett markedet seg ganske mye, sant? Så markedet har allerede slappet ganske mye av, og det er nok kanskje litt tidlig, sant? For sentralbanken er på langt nær ferdig og stramme inn. Og det kan jo være folk bruker, som vi snakket om før, reserven sin, og plutselig reserven slutter, og da begynner folk å handle mindre, og da merker selskapene på inntjening. Så ja, det er absolutt for tidlig å konkludere om at det gikk bra der i dette året. Helt klart. Det blir veldig spennende å følge med. Tusen takk, Robert, for at du har tid til å være med. Alt er gøy å ha deg med. Ja, hyggelig. Veldig gøy å være med.